skriver bøker. I do TV. Jeg på TV. I write curriculum. Og jeg skriver pensum. I drive the bus. Jeg kjører buss. People say, you can't do all that. Ja, men du kan ikke gjøre alt det. I know. Ja, det vet jeg. I know that. Det vet jeg. But I'm going to go back home and do it again. Men jeg skal reise hjem, og så gjør jeg det samme igjen. How do you do that? Hvordan gjør du det da? I'll tell you how. Jeg skal fortelle deg hvordan. I ran to an altar once. Jeg sprang frem til et alter en gang. And I got some fire. Og jeg fikk tag på noe ild. And then I just went. Og så bare dro jeg av sted. How does it work? Hvordan fungerer det da? Who does this kind of stuff? Hvem det som gjør sånne saker? Who writes books? Skriver bøker? Who does television? Hvem det som gjør TV? What kind of people build the largest Sunday school in America? Hvilke type mennesker bygger den største søndagsskolen i Amerika? Regular people. Vanlige mennesker. Regular people. Vanlige mennesker. That went to an altar at some point. Som gikk til et alter et eller annet tidspunkt. And they got some fire. Og de fikk tag på noe ild. And that thing burned in their bones. Og den tingen det brenner i deres bein. And it never went out. Og det vil aldri slokkes. You know what the last thing I noticed about that story was? Vet du hva det siste jeg la merke til med denne historien var? Aaron just did what he knew to do. Aaron gjorde bare det som han visste han burde gjøre. See, he was close enough to it that it moved him. Og den som nært nok til det, han vil sette seg i bevegelse. Why do you think I still drive my own bus? Hvorfor tror du fremdeles jeg kjører min egen buss? I could pay somebody to drive my bus, you know that. Jeg kunne betale noen til å kjøre min egen buss, det vet du. I don't need nobody to drive my bus. Men jeg trenger ingen til å kjøre min buss. I drive my own bus. Jeg kjører min egen buss. See, when my mom left me on the street corner, Du skjønner, når min mor forlot meg på det gatehjørnet, and I sat there for 3 days, og jeg satt der i 3 dager, one man stopped. så var det en mann som stoppet. Do you know how many people drove by me those 3 days? Vet du hvor mange mennesker som kjørte forbi meg de 3 dagene? You know how many people walked by me those 3 days? Vet du hvor mange mennesker som gikk forbi de dagene? A lot. Mange. You know how many people stopped? Vet du hvor mange mennesker som stoppet? Because it's always one. Fordi at det alltid en. So the man picks me up, Så mannen tar meg, plukker meg opp. and that day, and I think this is very critical, Og den dagen, og jeg tror dette veldig viktig, that day, den dagen, he pays my way and sends me to a Pentecostal youth camp. så betaler han for meg, han sender meg på en ungdomsleir som pinsevennene hadde. Now, I've never been to church in my life, never once. Og jeg hadde aldri vært på møte en eneste gang i mitt liv. I'm just a kid. Jeg jo bare et lite barn. So I'm sitting back here in this chapel service, you know, the night chapel services they have at camp. Og så sitter jeg helt bak der i kapellet på det kveldsmøtet som de hadde på disse leirene. First time I'm in church, I'm in a Pentecostal youth camp. Første gangen jeg på møte, så jeg på en ungdomsleir som pinsevennene hadde. That was a little traumatic. Og det var to say the ganske least. litt traumatisk, for å si det minste. But it was Wednesday night. Men det var en onsdag kveld. Preacher says, if you need Jesus, come to the front. Predikanten sier, hvis du trenger Jesus, kom fram. I have no idea what that means. Og jeg hadde ingen anelse om hva det betydde for noen ting. Pretty abstract for a little kid that doesn't know anything about church. Det ganske abstrakt for et lite barn som ikke kjenner noen ting til menighetsliv. But I knew I needed something. Men jeg visste jeg trang noen ting. I get out of my seat. Jeg kommer vekk, jeg står opp for min stol. Some of you'll understand this, some of you won't. Noen vil forstå dette, og andre ikke. But I get out of my seat and I came around to this side of the altar. Men jeg går ut fra der som jeg satt, og jeg kommer fram på denne siden av alteret. So I'm sitting over here. Så jeg sitter her. There was a lot of kids that responded to the invitation that night. Og det var mange barn som ga gjensvar på innbydelsen den kvelden. And as usual, Og som vanlig, every kid, you know, that comes forward has a counselor, you know, talking with them and praying with them, leading them to the Lord. og hver eneste barn som kommer fram for en rådgiver som prater med dem og leder dem til Jesus. Every kid had a counselor, Hver eneste barn hadde en sånn rådgiver, except me. utenom meg.
started out that way. Det begynte på den måten. So I'm sitting here. We're supposed to be praying, but I don't know how to pray. Og jeg sitter der, og vi skal be, men jeg vet ikke hvordan jeg skal be. So I'm sitting here. Så jeg sitter her. Nobody prayed with me, so I didn't know what to do. Ingen ba sammen med meg, så jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. And it took me 2 days of asking questions until finally someone was honest with me. Og det tok meg 2 dager av å stille spørsmål før til slutt noen vågte å være ærlig med meg. I asked them, I said, why wasn't anybody praying with me? Og jeg sa, hvorfor var det ingen som ba med meg? One of the counselors finally was honest. Og en av disse rådgiverne var endelig ærlig. You know why nobody prayed with me? Vet du hvorfor ingen ville be sammen med meg? See, I still had the same clothes on that they picked me up off the street in. Du skjønner, jeg hadde fremdeles på meg de klærne som jeg hadde på meg når jeg ble plukket opp ifra gata. Because that's the only clothes I had. Det var de eneste klærne som jeg hadde. It was an old, dirty, white, holy t-shirt. Det var en gammel, skitten t-skjorte full av hål. An old, holy pair of pants with holes in the knees. Og jeg hadde et par bukser der det var svære hål på knærne. And a holy pair of sneakers. Og så hadde jeg også et par med sko der det var hål i. Nobody wanted to pray with a little dirty boy. Og ingen ville be med en liten, skitten gutt. And nobody did. Og ingen gjorde det. But I'll tell you this, Men jeg skal si deg dette. and I've thought a lot about it over the years. Og jeg har tenkt veldig mye på dette etter som årene har gått. I'm sitting here all by myself, Jeg sitter her helt for meg selv. and my mother doesn't want me. Min mor ønsker meg ikke. Now the Christians don't want me. De kristne vil heller ikke ha meg. So you would have thought at that point Så du kunne tenke på det tidspunkt. that would have been it, Det ville ha vært slutten på det. right? But while I'm sitting there by myself, and don't ask me to explain this theologically because I can't. Og når jeg sitter der med meg selv og ikke spør meg om å forklare dette teologisk, for det går ikke, jeg kan det ikke. But I'm sitting here by myself, Men jeg sitter her ved meg selv, and for the first time in my life, og for første gang i hele mitt liv, I felt like somebody loved me. så kjentes det ut som at noen elsker meg. How's that work? Hvordan fungerer det da? See, when you come into the presence of God, Du skjønner, når du kommer inn i Guds nærvær, you don't always need a counselor, do you? så trenger du ikke alltid en rådgiver, gjør du vel? Why do you think I've spent my life doing what I do? Hvorfor tror du jeg har brukt mitt liv på å gjøre det som jeg gjør? If you can get a kid one time Om du kan få tak på et barn en gang, under the sound of the gospel, og få det under ordets forkynnelse, one time, en gang, one time, bare en eneste gang. that man who picked me up off the street, Den mannen som plukker meg opp ifra gata, I'm sure glad he didn't have to pray about what he needed to do. jeg så glad for at han ikke trang å be over det han skulle gjøre. He didn't have to pray about it, did he? Han trang ikke å be over det, gjorde han vel? What was there to pray about? Hva var det han skulle be over? He saw the little poor boy that nobody wanted. Han så den lille fattige gutten som ingen ville ha. I guess that was the call of God for him that day, wasn't it? Jeg tror det var Guds kall over hans liv for den dagen, var det ikke det? He just did what he knew to do. Og han bare gjorde det som han visste han måtte gjøre. He's almost 72 years old now. Han nesten 72 år gammel nå, We've had some interesting conversations. og vi har hatt noen veldig interessante samtaler.